trefekken, du. Hva er jo, den kan du aldri i verden nå. Ja, det 300 og... ...8, det vel? Kristoffersen. Det Skoge Høland. Har jo vært med i mange, mange år inn i Kristoffersen. Da har slått med fordannet sitt i kroppen på bilen til Samma. Da har det slått med i rundt i mange, mange år. Og en tid på slå å kjøre før. Og 312, Marius Heng. Thank you.
komme på en ting av bilen. Oh.
Oh,
Yeah.
Løflaga. Nei, løflaga. Vida Hansen. Fra både Hansen og Hansen. Og det er sikkert i bussen av deg. Og gi ut da når vi driver med bud og eventuelt noen vakre biler som ikke får lov til å være med øl og skal være med mer av festival. Ønsker å trekke seg av IMSA-årsaker. Nå er det på bud i dag. Karoline Holm ratter Besterplassen i revers nå. Karoline Holm har virkelig satt sin lid i å få den superfølsen sin helt strøket. Ut igjen i omgang 6. Nå kommer Ingrid Tønsberg. Jeg må få hjem her da. Det er i kjøsten der inne. Og det kommer en graderende bil min innseier. A-plass går til pappaen til Nero, André Hulbach. Hør dere altså langt! Her på inn av General Tange, men det blir General Tange på tredje! Det blir vi her til Rino Holm og en femte plass til Svend. Oh, God. I thought that was a good one.
Thank you.
Hansson i kommando. Klassen til Hansen kom på etter. Nei, blei det. Thank you.
flagg opp! Ut med det! Thank you.
Og sjette plass, Hellstrøm.
Jeg har akkurat det i Jørn Grimler. Jeg hadde en... Thank you.
Thank you.
I
Thank you.
Yeah.
Det er det beste døgnet.